Hei folkens, jeg er på Trondheim Havn og spiller en film. Ja, det vet dere da. Det var jo kanskje dum sagt, men ok, greit. Får nå gå en tur, hvis man leser. Det er ikke mye fra meg, det. Sånn er nå det. Jeg skal nå gå bort her hånda her. Se på båtene. Det regner litt. Det er både og. Fin vær også. Det regner. Så må vi kanskje ta paraplyen min. Så får jeg nå bare rusle en tur da. Så. Jeg har nå vært her før. Det er din båten der. Den båten da. Jeg tenkte bare å gå litt rundt. Får jeg nå se hva jeg gjør. Det ser skikkelig finsk ut da. Så må det regne litt. Det er sånn sjørøver opp det, ja. Det går fin. Det er jo snø det, ja. Da er det slutt å regne nå. Støtt opp litt eller noe sånt. For det rister sånn. Creepy blir det. Hysj. Det blir det jo creepy. Det her er jo ikke en replay-film. Jeg har jo vært her før, hvis dere husker badet. Så har jeg jo vært her før. Og pyrbadet. Vent litt da. Ja, det er dumme paraplyene. Begynner å regne, men det regner jo ikke noe ting nå. Går det ikke an å gå her nå? Det er stengt da. Det er synd da. Ja, nå får jeg nå bare. Synd da. Det var stengt. Det er jo typisk noe. Men det var jo her og noe Monica tok. Det var bra, sånn.
så var den bort kanske. Ja, det var ganske creepy. Det regnet jo som bare juling da. Men det er paraplyen. Det ser noe som det var kastet eller noen ting. Fisk.
er Da må du ha Hitler på en måte. Ja. Ok, folkens, da får nå bare slå av. Håper dere liker filmen min nå. Så snakkes vi på neste film. Ha det bra!